Velkommen hit, Stian. Men hvordan avrunda du de festene du var på Eidsvoll? Hva skjedde der? Jeg har ofte nedskalling og blått øve og partender i manko. Ja, musikk. Var det musikk? Det var tillegg til det. Så var det selvfølgelig da fire generasjoner på en og samme fest. Så du ble godt kjent med oldeforeldre til kamerata. Og hvite dunker som da kunne veksles. Hvis du hadde en torader, så kunne du veksle de to hvite dunker i feiring. Folk var satt forskjellige ting, og så var det alltid en låt som var siste låt før du kunne haike himat eller gå himat, og det var denne melodien som begynner sånn som dette her. Alle kan være med å plystre hvis du vil. Litt allplystring. Litt allplystring til slutt. Det er noe som heter på grensen til allsang, og jeg har på grensen til allplystring. Så jeg slipper å gjøre. Jeg skal knabbe 15 kirker, så jeg vet akkurat hvor jeg skal dø. Jeg skal robbe en bokhandel og få 120 dikt og brenne asfalt og refreng langsru 66. Jeg skal skifte gir og kjøre bak Steve McQueen. Jeg skal pønske ut en solnedgang på Halmerin som kan synges i tordenvær og et ganske fint lyn. Alt efter det. Bare riffet. Det ikke mulig til det. Det litt igjen. Ja. Nå stans. Jeg skal kjøpe meg et hotell og aldri bruke samme rom. Jeg skal kjøpe meg en bank og leve høyt i kontoen er tom. Jeg skal kjøpe opp en fabrikk og sende den til slakt. Og jeg skal kjøpe fire orkester og lære dem å gå i utakt. Jeg skal kjøpe et fengsel og smøre hver eneste snut. Jeg skal kjøpe et rederi og i morgen flagger jeg ut. Jeg skal legge inn bud på månen og be Gud skjenke den full. Og jeg skal kjøpe meg en golfbane og tette igjen hvert eneste hull. Og jeg skal kjøpe et helt apotek og legge gjemsel med piller og tabletter. Jeg skal kjøpe meg en urmake og sørge for at alle legger etter. Jeg skal kjøpe en børs og sette kursen hjem. Og er du redd for mørket, så er det bare å la døren stå litt på klem. Og så kjøper jeg selvfølgelig en paraply og håper inn litt regn. Og til slutt kjøper jeg meg en kirkegård og sovner under hver eneste stein. En gang til, bare for å sjekke om vi har noe. Tourette syndrom. Ikke lett. Ok, neste vers, gutter. Det eneste jeg ber om, det eneste jeg ber om er å rekke den siste heisen hjem. Tusen takk for oss. Takk for oss.